Ja, hjertelig velkommen tilbake til TV Telemark i dag. Vi er fortsatt i Kragerø, og at Kragerø er en sommerby, det har nok de fleste fått med seg. Men Grunde, nå er det juleby dere også skal begynne å bli. Nå fokuserer vi på juleby. Vi har fått opp masse lys både på innfartsvei og rundt butikkene rundt forbi. Og så kommer det gelandre over alle gatene etter hvert, så nå blir det ordentlig lyst i julebyen. Det er jo vanlig at byer pynter seg litt i jul, men dere vil ta det litt ekstra. Fortell litt om hvordan dette her startet. Det startet for 3 år siden at det vi hadde, det var ganske utslitt. Så nå måtte vi gjøre noe. Og da var det noen som satte seg ned og tenkte gjennom og kom med noen forslag. Og det ble veldig godt mottatt av de handlene i sentrum. Og nesten alle var med første året og kjøpte nye lenker og fikk hengt de opp på pynta. Så det er dette vi har utvidet nå de siste årene. Og nå har enda flere blitt med nå 3 år etter. Ja, nå er det moro, for nå begynner alle de som står litt på utsida, og også via lenker, for dette ser flott ut. Og de er gode til å pynte alle de næringsdrivende i sentrum, det er bare å ta en runde og kikke. Det er en stor bydugnad, kaller de det her. Ja, dette gjør at folk engasjerer seg, for her skal det kriges mot kjøpesentra, ja. For vi er i kjøpesenter i Kragerø. Hvordan har innbyggerne i byen tatt imot dette her? Nei, nå var jo Aftenposten her og skulle skrive om en død by forrige uke. Og de som kom her, de trodde at det var mørkt og lukt og gråpapir på vinduene, men de fikk seg en god overraskelse. Og når de snakket med de handlende i gata, så ville ikke de gå på kjøpesentra, nei. De ville være i byen i handle i småforretningene. For det er kanskje et syn så mange har om Kragerø, at det er 2 måneder i sommer og så er det stengt. Skal dette her motbevise litt av de fordommene? Ja, det vil vi gjerne, fordi at Kragerø er mye. Vi holder på å lage en oversikt over alle som driver med næring i sentrum nå, og vi har kommet til over 150 tannleger, frisører, kommunen og andre, og det er tilsvaret ca. 500 ansatte som reiser inn til byen hver dag. Så dette er et stort kjøpesenter. Det skal altså bli pyntet til jul, det skal bli lys, men det er noen arrangementer knyttet opp mot dette her fram mot jul også. Ja, vi vil jo lage det så koselig som mulig i sentrum, så vi starter juleåpninga med å tenne juletreet den 2. desember. Og så kjører vi Bondens Marken den 8. desember, og så kjører vi Nissetog den 15. desember, så her er det noe for alle. Og så blir det ordentlig koselig også da. Dette blir så fint, du skal gå her når det er mørkt og lyst og trivelig og folk bare smiler. Da skal vi ta litt rundt og se litt hvordan det har blitt i Kragerø så langt. Da skal vi ha en liten pause her på kanalen, og så kommer været og Thea i morgen.